jeg skal snakke litt om kvinnes rolle i konflikten på Sri Lanka. Siden starten av borgerkrigen på Sri Lanka i 1983, har tamilske kvinner okkupert en nøkkelrolle i konflikten. I kampen for staten Tamililand har kvinnes sosio-kulturelle rolle gjennomgått og fortsetter å gjennomgå en radikal forvandling. Som et resultat av dette er ikke kvinner lenger begrenset til husholdninger i tider med krig, men i stedet drar de ofte i slagsmarkene, side om side med mannlige soldater. Hvis vi ser tilbake på den 26 år lange konflikten mellom Liberation Tigers of Tamililand, LTTE, og singalesiske, altså srilankiske staten, spiller kvinner en veldig viktig rolle i denne kampen. Fra begynnelsen av dannelsen av LTTE har kvinner i stor grad bidratt til den militære kampen mot Sri Lankas stat, og har engasjert seg veldig. Selve grunnsetningene i kvinnefronten, den kvinnelige dimensjonen av kvinnelige dimensjonen i LTTE, ble bygget rundt likestillingsprinsippet. Målene om en mer utjevnet samfunn, der vi kunne oppnå alt som sine mannlige kolleger kunne oppnå, ble oppfylt, spilte en veldig viktig rolle i kampen. Av hjelpeløshet og sårbarhet i hærene på staten, er det mange andre som har vokst seg sterkere og mer myndig som følge av motstandskampen. I dag, i etterkrigs Sri Lanka, denne nyvunne følelsen av indre styrke og empowerment har radikalt endret måten kvinner tilnærming av hverdagen og samfunnsspørsmål. Nå, etter 2009, har vold mot kvinner økt ekstremt. Mange tamilske kvinner står overfor en desperat mangel på sikkerhet, og fortsetter å leve frykt for vold. Kvinner blir bortført og voldtatt